12 nades på 1 minutt. Let's go! Start med å smoke av langen, inn til bilen, sikt på døra, opp på ledningen, smoke, flash, hoppkast, flash en gang til, vanlig kast, sånn der, så vinner du på livet. Som sete, så kan du sikte på den oransje dritten der, crouche ned, se på den svarte prikken, se sånn cirka der på den blå boksen, hoppkast, så smoker du av short, popflash via veggen her, sånn. Nice! Sånn vinner du. Popflash til langen. Den der, alle svenskene bruker den. Funker fint. Hvis du ikke kan den her, så er du en idiot, så jeg lærer deg den nå. Smoke a setspawn, sikt på det vinduet der. Enkelt. Popflash for CV, sikt på den persienna. Hvorfor det er en persienna så høyt oppe, det vet vi ikke. Smoke, setspawn, sikt der, sånn. Pop, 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 den spretter ned, lander i setspawn. Bare tro meg på det, jeg har ikke tid til å uge med noe sånt. Når du rusher B, ikke flash før du er litt langt inne, så lander den bak den veggen der. Nummer 2 kan flashe via veggen der, sånn. Og hvis du er CT, så kan du popflashe tilbake, sånn her. Avslutt med en cheer.